Family members of Kåre Kristiansens family, ladies and gentlemen. Medlemmer av Kåre Kristiansens familie, mine damer og herrer. I feel very overwhelmed to be here as a Christian representing the institution that it perhaps is the most Jewish institution in the world. Jeg føler meg overveldet av det faktum at jeg nå representerer den institusjonen som kanskje er den mest jødiske i hele verden. At the same time, I feel that the things that I have to say tonight Samtidig så føler jeg at de tingene jeg må si i kveld speak specifically to us as Christians, and it is most appropriate to share them with you after having received this prize for Yad Vashem. taler spesielt til oss som kristne, og at det er viktig at vi snakker om dem nå efter å ha fått vite hva som skjedde og som skjer i Yad Vashem. Anti-Semitism is often referred to as the longest hatred. Antisemittisme er ofte referert til som det lengste hat. But the truth is that anti-Semitism was nothing more but religious discriminations by Christians against the Jews. Men faktum var at antisemittisme, det var ganske enkelt rasistisk motstand imot jøder ifra kristne. Christian doctrine was ingrained with the idea that Jews had killed Jesus and therefore deserved to be punished. Kristen antisemittisme hadde sin basis i den troen at det var kristne som hadde, at det var jødene som hadde drept Jesus Kristus. Another concept that provoked hatred of Jews in the Christian world was the myth of superstition that we today know as replacement theology. Og det som da var resultatet av dette, det var det som ble kalt superstition, eller erstatningsteologi, som det heter i dag. Basically, according to this theology, Jews had failed in their role as the chosen people, and therefore Christians had replaced them. Og ifølge denne teologien så var det slik at de kristne hadde overtatt jødenes rolle i Guds plan. Fordi de hadde mislyktes i dette. And therefore Christians were the tool in punishing the Jews. Og derfor så var kristne redskapet i å straffe jødene. And whether we discuss Catholic, Protestant or Orthodox reading of the Bible, og om vi forsøker å studere både protestantisk og katolsk og ortodoks kristendom, the early church fathers' theology was filled with this idea that God no longer had any interest in the Jewish people. Så var de tidlige kirkefedrene sine tanker fulle av den ideen at jødene ikke lenger hadde noen plass i Guds plan. And this theology moved from the churches into the society, and that is when it became a very strong social force. Beveget seg fra kirkene og ut i samfunnet og ble etter hvert en veldig sterk kraft. If we look at the canonical law om vi ser på den kanoniske lov that sought to separate the Jews from the rest of the society, som forsøkte å adskille jødene fra resten av samfunnet, the similarities to the Nazi laws are very striking. Så ser vi at det er en veldig stor likhet mellom dette og nazistenes lover. In 1179, I 1179 Jews were marked with a special sign. Så ble jødene merket med et spesielt tegn. In 1941, they had to wear the yellow star. I 1941 så måtte de bruke den gule stjernen. Physical isolation, fysisk isolasjon, lack of protection, mangel på beskyttelse, and enduring violence were a result of how marginal Jews became in the societies they lived in. Og det å kunne tåle mye forfølgelse, det var da resultatet av jødenes stilling i verden. The anti-Semitic symbols, de antisemittiske symbolene, were transferred into the social structure and from there into the very legal system of the lands where the Jews resided. Overført inn i det juridiske systemet og hele samfunnet der hvor de ble sådd.
Now, Christianity alone was not a sufficient condition for the Holocaust to take place. Kristendommen alene var ikke årsaken til at holocaust fant sted. But it was one condition that was in place when the Holocaust happened. Men det var en viktig betingelse som var på plass for at holocaust skulle kunne skje. The anti-Semitic ideas and symbols from the early ages were part of the spiritual heritage that had been transferred by that time. De antisemittiske ideene som var tatt med seg fra de tidligere tider, det blomstret da. Instead of the theology of the cross, we have theology of contempt. I stedet for korsets teologi, så har vi nå fordømmelsens teologi. Now, of course, we admit the existence of anti-Jewish ideas outside Christianity. Selvfølgelig så var det også mange anti-jødiske ideer utenom kristendommen. But the fact is that the enmity felt by Christians against the Jews is unparalleled in history. Men faktum at den anti-jødiske holdningen som man fant innen kristenheten, den har ingen parallell i historien. We know that Nazism was fundamentally anti-Christian. Vi vet at nazismen var grunnleggende antikristelig. But we also know Men vi vet også that extermination was possible at utryddelse var mulig because of the hostile preaching and teaching. På grunn av den hatefulle predikningen og undervisningen Throughout the centuries. Ned gjennom historiens århundrer. So why do we as Christians need to study the Holocaust today? Så hvorfor må vi som kristne studere holocaust i dag? Traditionally, the answer is that we want to find out what happened to the Jews. Tradisjonelt så svaret at vi ønsker å finne ut hva som skjedde med jødene. But I would like to argue that we need to find out what happened to us. Men jeg vil si at vi trenger å finne ut hva som skjedde med oss. How is it possible that the Christian world believes in a Jewish God and yet perpetrates the most horrific crimes against his chosen people? Hvordan kan det være at de kristne tror på en jødisk Gud, men utfører de mest forferdelige gjerninger mot hans folk? How and why have the Jews survived? Hvordan har dette skjedd? Is there indeed a valid covenant that has protected the Jews throughout the centuries? Det i virkeligheten en ekte pakt som har beskyttet jødene i løpet av disse århundrene? When faced with the reality of the mass murder, når man står overfor virkeligheten av massemord, the quick response from the Christians is that the perpetrators of the crimes were not Christians. Så sier man raskt ifra kristent hold at de som utførte dette var ikke kristne. Because their lack of action and values proves that they were not Christians. Fordi deres Their actions and lack of values prove that deres handlinger og deres verdier beviser at de ikke var kristne. This may be so. Kanskje det så. But the silent bystanders who by their silence Men de stille, de som i stillhet sto til side og så på når dette skjedde, and aided by their silence the actions of the perpetrators, og ved sin taushet hjalp de som utførte disse forferdelige handlingene. for sure there were many Christians among them. Det var sikkert, helt sikkert mange kristne blant dem. Silence is a choice. Stillhet og tie, det et valg. Silence never helps the victim, but always helps the oppressor. Det vil alltid bare hjelpe de som undertrykt, og ikke den som, ikke hjelpe de som undertrykt, men bare den som utfører handlingen. Nazism was not Christian. Nazismen var ikke kristen. But the anti-Semitism in the churches had prepared Christians to accept even secular anti-Jewish ideas. Men antisemittismen som var i kirken hadde forberedt samfunnet på å akseptere
motstand mot de jødene. Why did the churches not act at the time of the Holocaust? Hvorfor handlet ikke kirken under holocaust-tiden? First, For det første, they did not see that they had any role to play in the fight against evil. de så ikke at de hadde noen rolle å spille i kampen imot det onde. And second, Og for det andre, they did not recognize evil, even when it was staring at their faces. de så ikke ondskapen, selv når den stirret dem rett i ansiktet. And how is this related to us as Christians today? Og hvordan forholder dette seg overfor oss som kristne i dag? If you accept with me the basic premise that Christianity was a contributor to the Holocaust, Dersom du enig med meg at kristendommen var med og bidro til holocaust, the question is, what is going to be the role of Christianity when faced with the increasing isolation of the state of Israel? hva skal da vår respons være når vi står overfor den økende motstand mot Israel? The state of Israel is becoming the great divide between denominations and even within denominations. Holdningen til Israel blir mer og mer det store avgjørende skillet mellom mennesker i dag. Hva skal vi gjøre med Israel? If the church at the time of the Holocaust was ignorant of the reality around it or prepared to make compromises, what are we prepared to do today? Om de som var i kirken under holocaust ikke var forberedt til å gjøre noe som helst, hva med oss? Er vi forberedt? By accepting the values of the society around us, Ved å akseptere verdiene i samfunnet rundt oss, even when they are in stark contradiction to the biblical values, selv når disse er diametralt motsatt til de kristne verdiene i Bibelen, we are becoming the German church. så blir vi som den tyske kirke. When defending outright evil, such as the Sharia law, Når vi forsvarer sharia-lov som er absolutt ond, our church leaders have lost every pretense of standing by the Bible. så har våre kirkelige ledere mistet ethvert forsøk på å stå på Bibelen. And that means that we Christians are contributing to the demise of the Bible and the Christianity in the post-Christian world. Og det betyr at vi da som kristne bidrar til kristendommens undergang i etterkristne tid som vi lever i nå. These two, the increasing isolation of the Jewish state Disse to, isoleringen av den jødiske stat som blir stadig sterkere, and the demise of Judeo-Christian values og fallet til den jødisk-kristne verdibase, are tied together. disse er sammenknyttet. The fact that Bible is no longer relevant in the Christian world is part of this. Det faktum at Bibelen ikke lenger er relevant i den kristne menighet og kristne verden. Have the once great churches abandoned Bible? Excuse me. Have the once great churches abandoned the Bible? Det betyr at de store kirkene har forkastet Bibelen. Are biblical values too inconvenient at this time? Er kristne verdier ikke så veldig behagelige i vår tid? And does that mean that the morality that should guide us is no longer there? Og betyr det også at de moralske verdiene som skulle være der, ikke lenger er til stede? Since the 1960s, many of the large Protestant denominations Siden 1960-årene så har mange av de store protestantiske kirkene created declarations on the Holocaust. kommet med erklæringer vedrørende holocaust. A remarkable change took place in the theology concerning the Jews. En veldig forandring fant sted i holdningen til jødene. Deep remorse was expressed for what had happened in the past. Dyp sorg
ble uttrykt overfor hva som hadde skjedd. But at the same time, distance was being kept from the Jewish state. Men samtidig så ble det holdt en viss distanse til den jødiske stat. Latterly, hostility has replaced the distance. Men i det siste så har fiendskap kommet i stedet for distanse. There has been atonement towards the guilt of the Holocaust. Man har forsøkt å sone den skylden som man pådro seg under holocaust. But the Jewish state that presents everything that is Jewish in this world does not receive sympathy. Men den jødiske stat som har å gjøre med alt som er jødisk, har ikke fått sympati. In the society at large. I samfunnet, i store. Anti-Semitic images that used to be said about the Jews are now said about the state of Israel. Det som da før ble sagt om jøder, antisemittiske ord, det sies nå om staten Israel. And what we see from the churches, og hva vi ser ifra kirkene, they are moving in sync with the surrounding society. Så beveger de seg synkronisert med samfunnet omkring seg. Instead of standing out, they are mirroring the society. I stedet for å stå imot, så er de nå i samband med samfunnet omkring dem. Some of these great denominations are becoming increasingly politicized. Noen av disse store kirkesamfunnene blir mer og mer politisert. They engage in divestment and boycott campaigns against the state of Israel. De engasjerer seg i kampanjer mot staten Israel. What is the rationale behind these boycotts? Hva er rasjonale, tanken bak dette? Let me read to you what one prominent denomination has to say. La meg lese hva en fremtredende kristen organisasjon sier. We boycott no other country. Vi boykotter intet annet land. We don't single out any other government. Vi velger ikke å peke på en enkelt regjering. We do not focus on human rights violations anywhere else. Vi legger oss ikke opp i menneskerettighetsbrudd noe annet sted. We know that the Palestinian cause is not being heard by anyone. Vi vet at den palestinske røst høres ikke av noen. We know that the Israelis are practicing a South African-style apartheid. Vi vet at den israelske regjering praktiserer en sørafrikansk type apartheid. We believe in a God Vi tror på en Gud who is not a racist som ikke er rasistisk, and therefore does not act through one nation. og derfor så handler han ikke gjennom en bestemt nasjon. The real threats in the Middle East, whether nuclear weapons or increasing radicalism, are not part of the church agenda. Den store trusselen i Midtøsten, som gjelder kjernefysiske våpen, det er ingen trussel for disse kirkeorganisasjonene. The position of the Christians living in the Islamic countries is not addressed. Posisjonen til de kristne i de islamske landene blir ikke tatt hånd om eller adressert i dette. Palestinian liberation has become a substitute for an accurate reading of the Bible. Palestinsk frigjøring har tatt plassen til en nøyaktig lesning av Bibelen. God's love and mercy are frequently addressed in these churches. Guds nåde og miskunnhet blir stadig nevnt i disse kirkene. But God's sovereign choice of the nation of Israel is ignored. Men Guds suverene valg av staten Israel, det har ikke blitt nevnt. Det tar man ikke hensyn til. The original biblical view of social justice has been substituted by a humanistic view. Det opprinnelige sosial rettferdighet, begrepet, det har nå blitt byttet ut med humanistisk
tankegang. Ladies and gentlemen, Mine damer og herrer, what will happen to us if we are no longer capable of seeing the difference between a civilian and a terrorist? hva skjer med oss om vi ikke lenger er i stand til å se forskjellen på en sivilist og en terrorist? Do we know what is good and evil? Vet vi hva som er godt og ondt? The loving God of the New Testament Den kjærlige Gud i Det nye testamentet does not refer to the Jews anymore. refererer ikke til jødene lenger. In this liberation theology, Jesus is a political hero. I denne frigjøringsteologien så er Jesus en politisk helt. He is completely divorced from his Jewish roots. Han er fullstendig fjernet fra sine jødiske røtter. And the integrity of the Bible is being sacrificed on a political altar. Og nøyaktigheten i Bibelen blir offret på det politiske alter. And this raises very serious questions. Og dette reiser et veldig alvorlig spørsmål. How far can we use the word of God to suit our own goals and plans? Hvor langt kan vi bruke Guds ord for å tilpasse seg våre mål og våre hensikter? Who was Jesus? Hvem var Jesus? Did he come from the Jewish tradition? Kom han fra den jødiske tradisjon? How is the salvation of the nations related to Israel? Hvordan er nasjonenes frelse i relasjon til jødene? Do we negate the promises God made to the Jewish nation? Fornekter vi de løftene som Gud ga til den jødiske nasjon? The Evangelical Lausanne Theology Working Group of 2010 Den evangeliske Lausanne-arbeidsgruppen fra 2010, I quote to you what they said. jeg siterer hva de sa. While there are multiple ethnicities within the one church by God's clear intention, Ved den mangfold av etnisitet innenfor en gruppe, no single ethnic group holds a privileged place in God's economy of salvation, så er det ikke en eneste etnisk gruppe som har forrang i Guds frelsesplan, or his eschatological purposes. eller i hans eskatologiske fremtidige hensikter. But if we say so, Men om vi sier det, we negate the covenants, så fornekter vi paktene, and that poses a very serious question og det reiser et nytt alvorlig spørsmål about God, om Gud, his promises, hans løfter and his very character. og hans selve karakter. Are churches prepared to compromise? Er kirker forberedt til å gå på kompromiss? The compromises of the German church at the time of the Holocaust affected the generations that came afterwards. Det kompromisset som den tyske kirken gjorde, det influerte sterkt på etterfølgende generasjoner. Today, churches are prepared to take the anti-Israel stand. Og i dag igjen så er kirkene villige til å ta den anti-israelske standpunktet. When the attitudes of the world become the church's attitudes in other issues, this is going to be the case with Israel too. Når kirkene tar verdens standpunkt i andre ting, så vil det også etter hvert føre til at de tar standpunktet i samfunnet omkring seg, også når det gjelder Israel. The Holocaust denial is becoming increasingly sophisticated. Holocaust-fornektelse blir mer og mer sofistikert. The Holocaust is not being outright denied, but it's being belittled and minimized. Holocaust blir ikke helt fornektet, men det blir bare minimisert. Det blir ignorert. It is no longer a Jewish tragedy. Det er ikke lenger en jødisk tragedie. And this we call de-Judaization of the Holocaust. Og det kaller vi dejudaisering av holocaust. When Jesus is being made into a political hero, Når Jesus blir gjort til en politisk helt,
This also reminds me of Nazi Germany. så minner dette meg også om Nazi-Tyskland. They had an Aryan Jesus. De hadde en arisk Jesus, And today some of us have a Palestinian Jesus. og noen av oss i dag har en palestinsk Jesus. And this is de-Judaization of Jesus. Og dette er dejudaiseringen av Jesus. When the promises concerning the land are no longer valid, Når løftene vedrørende landet ikke lenger er gyldige, this is de-Judaization of the land. så er det dejudaisering av landet. In many cases, we are talking about de-Judaization of the Bible. Og i mange tilfeller så snakker vi også om dejudaisering av Bibelen. How can we deny anti-Semitism in these cases? Hvordan kan vi fornekte antisemittismen i disse tilfellene? It is a mirror of what is happening in the society. Det er bare et speilbilde av det som skjer i samfunnet omkring oss. In the groups where Israel is being maligned, I de gruppene hvor Israel blir lagt for hat, the same is happening to Bible-believing Christians. så skjer det samme også til bibeltroende kristne. Extreme groups that have nothing in common Ekstreme grupper som ikke har noen ting til felles, come together for this purpose. de kommer sammen med den hensikt. Interfaith groups, Forskjellige trosretninger som kommer sammen. academia, Akademia Israel Apartheid Weeks, og Israel apartheid-uker, world media. verdens media, Basic values, grunnleggende verdier, if they are exclusive of any group, om de er eksklusive for noen som helst gruppe, are called racist and conservative. så kalles de rasistiske og konservative. And this is the worst accusation that can be made against anyone. Og det er den verste anklage som kan rettes mot noen. Judeo-Christian values are under attack. Judeo-kristne verdier er under angrep. But I feel that in the case of churches, there is one difference to the states that undoubtedly are being attacked too. Men jeg føler at det er en grunnleggende forskjell når det gjelder kirken, sammenlignet med stater som også blir angrepet. The threat comes from inside our own community. Trusselen kommer innenfra i vårt eget samfunn, Where biblical values can no longer be preached, hvor bibelske verdier ikke lenger kan bli forkynt. they are being threatened. Så blir de truet. This is a slippery road. Dette er en veldig glatt is å komme ut på. What is going to become of us? Hva blir det med oss? In so many cases, by our silence, we are contributing to our own demise. I så mange tilfeller med vår egen taushet så bidrar vi til vår egen undergang. There is a choice to be made. Det er et valg å ta. Our choices are going to determine Og våre valg kommer til å avgjøre whether not just Europe, but increasingly the Western world will become post-Christian. ikke bare kirkene eller den vestlige verden, men hele verden kommer til å bli etterkristne. Den etterkristne tid. We need a different spirit. Vi trenger en annerledes ånd. If we want to be of any consequence in this time and age, Om vi ønsker å kunne gjøre noe i denne tiden, we need a spirit of courage. så trenger vi en motets ånd. We need hearts Vi trenger hjerter that want to leave a place for generations after us. som ønsker å etterlate et sted til kommende generasjoner. The question is, Spørsmålet er, who will inherit the land? hvem vil arve landet? The person, the community, the church that is going to inherit the land. Den person, den bevegelse, den kirke som skal arve landet, Is the person who has the spirit of Caleb. er den som har Kalebs ånd.
The Lord said about Caleb, Herren sa om Kaleb, but because my servant Caleb has a different spirit fordi min tjener Kaleb har en annen ånd, and follows me wholeheartedly, og følger meg helhjertet, I will bring him into the land he went to, så vil jeg bringe ham inn i det landet han dro til, and his descendants will og inherit it. hans etterkommere skal arve det. Thank you. Takk.